Det jo du som skal møte framtiden med yrke og venner. Og på vekst blir du kjent med hvem du som nettopp skal møte dette. Året for meg har vært helt fantastisk. Jeg har møtt fantastiske folk her på Bygg. Jeg har blitt bedre kjent med Jesus. Og jeg har blitt veldig godt inn i meg selv og blitt bedre kjent med meg. Det som unikt med vekst, det faktisk at vi på en særlig måte øver oss på livet. Vi har litt undervisning om mange ting, men det vi først og fremst gjør, det jo å nettopp å snakke og by på oss selv, hva vi tenker, hva vi føler, og øve oss på livet. Vi har hatt om skam og om sjelesorg og om selvbildet. Vi har hatt en del individuelle samtaler med linjelederen vår, der hvor vi får mulighet til å bare gå inn i dypet og få hva som er vanskelig i livet, og bare få jobbe med det og ta de prosessene. Dette året kommer til å bety noe for resten av livet mitt med at jeg nå kan ta meg ut på en helt annen måte videre. Samtidig så er jeg et vennskap med så mange elever. Denne studieturen til Ecuador over 14 dager, den handler om fellesskap, leve tett opp hverandre. Den handler om å besøke en annen kultur, møte andre mennesker. Det handler om å se hjelpearbeid, altså diakonalt arbeid blant barn og ungdommer i slummen. Og vi besøker misjonsarbeid, som da Nordmisjon har en kontakt med i Ecuador.